Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal jeg planlegge månedsoversikten i Erin Condren Life Planner min for desember. Det her er siste måneden jeg skal bruke en Erin Condren Planner. For neste år så skal vi ha Happy Planneren. De har en sånn månedsoversikt der også, men vi har enda ikke funnet en butikk som selger sånne set som det her til Happy Planneren. Men vi krysser fingrene for at vi får det til. Settet jeg skal bruke er fra Viking Design, og er et av de nydeligste setta jeg noen gang har sett. Det må jeg bare si. Og jeg har ikke åpnet det engang, så jeg tenkte jeg skulle gjøre det på kamera og vise dere settet nå ordentlig før jeg begynner å planlegge. Viking Design butikken er selvfølgelig linket under her, og du får da de to stripene som skal på den blå delen her oppe. Du får tallene til å dekke over datoene, du får litt sånne flagg som det står bursdag, bill due og payday på. Og så har du noen sånne striper som jeg bruker til å markere når jeg skal jobbe. På neste side så har du noen overskrifter her som du kan bruke til sidebaren du har på siden her. De bruker du da sammen med de boksene. Så har du også en masse sånne striper som jeg bruker til å markere når jeg skal jobbe, og det passer veldig bra, for i desember så jobber jeg ganske mye. Og så har du siste siden. Det her er sånne som du bruker til å dekke over dager som er da i november. Og så får du dagoversiktene her. Noe som jeg ikke helt skjønner, merker jeg, fordi at... Ah, jeg ser hva du har gjort! På den her så begynner hun på mandag i boka, så begynner egentlig den her er søndag. Så hun har liksom på en måte rettet det opp da. Så hvis du fortsatt vil ha søndagen der, så kan du da sette på de her. Det her var helt genialt, så utrolig lurt. I like it. Og så får du da en hel del mer av de stripene. Og jeg tror jeg kommer til å bruke så å si alle, så det er kjempebra. Jeg zoomer det litt inn sånn at dere ser litt bedre opp. Hva jeg gjør. Åh, det er så fint! Jeg har fortsatt ikke bestemt meg om jeg skal på en måte forandre på det sånn at det er søndagen. Men den avgjørelsen tar jeg etterpå. Jeg må si at jeg håper at det kommer til å finnes sånne set som det her til Happy Planneren også, fordi at jeg synes det er veldig koselig å planlegge månedsoversikten også, så det tror jeg kanskje jeg kommer til å savne hvis ikke det blir mulig i Happy Planneren. Det neste jeg pleier å gjøre da er å sette på tallene til å dekke over datoene. Åpner jeg opp hele, og så bare setter jeg tallene etter rekkefølge. Sidebarn her er det sånn rom her til å sette den overskriften i, så jeg kan bare sette ned de tre. Og så må jeg da velge hvilke overskrifter. Jeg tror at jeg bør hvertfall ha en som det står to buy på, fordi at det er desember og julegaver skal handles inn, og man glemmer alltid noen hvis man ikke har det på en liste. Så tar jeg en som det er important, altså viktige ting som er greit å huske på i løpet av måneden. Og så tar jeg en som det står goals på. Dette er jo måneden som jeg og Guro må begynne å tenke på hvilken mål vi har for kanalen og bloggen for det neste året. Så det kan være greit å ha et sted å bare gjøre noen notater på det. Jeg har en boks til her. Som jeg setter ned. Og der skal jeg... Jeg tror jeg tar en sånn to-do, for det kan være greit å ha på en måned der det skjer veldig, veldig mye. Åh, jeg likte det skikkelig godt. I love it! Det neste jeg skal gjøre nå er bare å bruke de her til å markere når jeg skal jobbe. Så da bare teller jeg hvor mange dager jeg har å jobbe, og så vet jeg hvor mange sånne jeg trenger. Jeg har 18 vakter jeg må skrive ned. Jeg kommer ikke til å bruke de som er helt svart,
eller de mørkeste her, for de synes jeg det er litt vanskelig å skrive på, så derfor så bare bruker jeg de tre med de fargene her. Jeg setter dem ikke helt nett i kanten, men ikke så veldig høyt opp heller. Fri onsdag. Men så skal jeg jobbe hver dag. Og her den uka her, så skal jeg jobbe søndagen, for da er det søndagsoppe på grunn av det er jul. Jeg har fri lillejulaften, jeg har fri julaften. Vi har jo alle fri på søndagen og mandagen. Og jeg skal jobbe da torsdag, fredag, lørdag den siste uka. Nyttårsaften er en sånn dag som jeg absolutt ikke har noe imot å jobbe, for det er liksom på en måte ikke noe som skjer sånn sett. Vi skal jo bare bort på kvelden, men det er liksom ikke noe mer som skjer. Det siste jeg skal gjøre er å markere payday. Da setter jeg en på den 20. og en på den 30. Og så er det bare å føre inn da hvilke videoer som skal ut. Den måneden her er det jo Vlogmas og Vlogmas, så det er mye å notere ned. Men sånn ble resultatet. Jeg synes det er så utrolig fint, og jeg elsker det settet her. Jeg bare synes det er så utrolig pent, og selv om det er svart og mørkt, så bare tok det seg så utrolig pent ut, så jeg er kjempefornøyd. Det kommer et par Plan With Me's i desember, for vi har et par sett vi bare må vise fram før vi går videre til Happy Planneren, der vi har flere sett vi skal vise fram, så det kommer Plan With Me's neste år også. Takk for at dere så på, trykk liker hvis dere likte denne videoen her, og så får dere bare nyte resten av desember. Ha det bra!